Hei alle sammen, og velkommen til dagens webinar, som skal handle om hvordan du kan leve av kunsten og kultur. Det er vi har med oss Linda Cecilie Furulund, som skal fortelle oss om noen, eller rett og slett gi oss noen gode tips om hvordan man kan få tilskudd på å drive med da innen kunst og kultur. Jeg gleder meg veldig. Jeg hadde en kort liten prat med Linda og Cecilie før vi startet opp. Og veldig spennende vei hun har satsa på. Så jeg tenker at Linda kan bare nå starte opp. Og så får dere sitte og lytte godt. Det er beramma til ca. 30 minutter. Og så er det fint om dere stiller spørsmål i chatten helt avslutningsvis. I og med at vi har såpass kort med tid, så er det spørsmål helt avslutningsvis. Og så prøver vi å få svare på spørsmålet, men det er selvfølgelig også begrenset med tid, så da får vi se hva vi reker. Da ønsker jeg deg bare velkommen, Linda. Veldig supert at du har tatt deg tid til å holde dette webinaret for oss. Du er muta. Linda. Jeg så det. Der er jeg. Ja, takk, Merete. Morsomt at jeg fikk lov til å komme her i denne settingen, og at såpass mange er med. Så jeg skal også svare på å prøve å holde meg til en halvtime da, på disse store, store spørsmålene. Hvorfor og hvordan få tilskudd, eller søknadsjubel, som jeg liker å kalle det. For det er jo sånn at tilskudd er en supersmart inntektskilde, og jeg sier det er inntektskilde, jeg mener virkelig det. Det er ikke noe bare du har i oppstart av en bedrift, det bør du ha med deg hele veien, så sant du har en utvikling, og det vil vel de fleste ha. Så, ok, kort om meg. Ja, jeg heter da Linda Cecilie Furulund. For over 21 år siden så startet jeg firmaet mitt, som heter Kunstgjødsel Kulturbyrå, og etter hvert nå, i og med at jeg har skrevet bok og sånn, så heter det også Kunstgjødsel Forlag. Jeg er utdannet cand.philol. I kultur, det betyr bare at jeg har mange år bak meg, skrevet en hovedfagsoppgave om kulturfinansiering, og jeg kaller meg helst for, selv om det er den formelle titlen, så kaller jeg meg helst for en kunstgjødsler, også etter hvert nå forfatter. Jeg er opptatt av resultater, så det jeg ivrer for, det er jo å bare pøse på og få til mest mulig kunstgjødsel i form av inntekter og tilskuddsmidler til gode kunst- og kulturprosjekter over hele landet. Så jeg har satt meg noen mål, og målet for i år, det er at 25 millioner av kroner skal gå til mine kunder, altså særlig kunstnere og kreative næringer som jeg har som kunder. Per år så setter jeg meg et mål, i år så er det 25 millioner, ganske nærme 24 millioner nå, sist jeg talte. Og det tilsvarer ca. 124 søknadsjubler, altså folk som har fått innvilget. Så hvordan gjør jeg det? Jo, jeg veileder på 1-1 på mange, mange søknadsutkast gjennom året. Jeg har også 1-1 opplegg litt mer sånn langvarig. Og jeg holder en del foredrag, sånn som dette her og mange andre, mer dyptgående. Og så har jeg mange verksteder. Og så er det sånn at jeg er involvert i veileder på, ja, sikkert i år så blir det over 100 søknader per år. Og så har jeg kommet her med boka, søknadsjubelboka, som var den første som det er bildet der. Den har jeg også her. Den kom jeg med 1. november 2021, da Kunstgjødsel Kulturbyrå ble 20 år. Og så har jeg også laget nå, i den nylig, tre arbeidsbøker som e-bok. Og så kommer jeg med en ny bok nå, som heter Min søknadskalender, med et søknadstips i uka. Den lanseres 1. november. Så, tema som jeg holder på med også, det er kunstnerøkonomi, søknadslivet, og det med nettverksbygging, hvor viktig det er i den sammenheng. Ok. Jeg er litt sånn nysgjerrig på, i hvert fall sånn i ettertid, og sånn, så er det, jeg synes alltid det er gøy å høre litt om, for i det sånn som jeg sa til startet med Merete, var at det, altså, jeg har jobbet med
ganske bredt felt av kunst- og kulturfeltet, men også utenfor, og sosiale entreprenører og mikroforetak og så videre. Så en liten spørreundersøkelse, altså kanskje Merete kan si svaret tvert, men det er altså, er du kunstner? Skriv gjerne i chatten tallet 1. Er du kulturvirksomhet? Skriv gjerne tallet 2. Er du kreativ næring? Skriv gjerne tallet 3. Og definerer du ikke innenfor noen av disse her, men en annen type næring eller et offentlig foretak eller hva som helst, så kan du gjerne bruke tallet 4. Og så hvis du innenfor bedriftsfeltet, da, så det gjerne greit å høre om innenfor det har du, du da en mikrobedrift eller en småbedrift? Maks 5 ansatte er mikrobedrift, det varierer litt, men jeg har satt et 5 ansatte her. Småbedrift definert som opp til 20 ansatte. Jeg spent på å høre hvor dere og hvem dere er. Jeg ser det noen kjente navn her, men det hadde vært gøy å ha den litt overordnet etter hvert. Så, tilskudd er jo en av flere inntektsmuligheter du har. Dette et sånt enkelt hjul som jeg ofte drar fram. Og det handler om at, det bare for å vise liksom at dette her ulike inntektsmuligheter. Så, salg jo det mange forbinder med det å drive bedrift. Ja, og salg bør man ha, men det varierer jo veldig ut fra hvilke type bransje du har. Og vi kunne jo snakke om salg selvfølgelig, og jeg ikke den som gjør mest det, men jeg driver for eksempel mye med online salg, online business, og det jo blitt et veldig eget felt, men det så mange, mange, mange måter å selge på, og på samme måte så det veldig mange måter å nærme seg tilskuddsfeltet på. Så har du stipender i tillegg, jeg har valgt å skille de to, det ganske nytt, for jeg driver hele tiden, ikke sant, og nerder innenfor dette tema, og derfor så utvikler jeg meg også, og derfor finner jeg ulike nye måter å sette dette sammen på, og blir også bedre og bedre på det. Så som med alt annet når man nærmer ned i noe. Så ja, når det gjelder stipend, så det mer sånn type arbeidsstipend, reisestipend, så kanskje kommer inn på den mer lønns, eller blir mer utbetalt som lønn da, i stedet for inn i firmaet ditt. Sorry. Og så har du i tillegg sponsing. Skal ikke si mye om noen av de her, det har jeg egne verksteder på, folkefinansiering, altså crowdfunding gjennom for eksempel sånne plattformer som Spleis og Kickstarter, som kanskje de vanligste, og så har du anbud også offentlig som gjerne skal kjøpe litt stort, som går ut og lager en anbudskonkurranse. Ganske likt tilskudd egentlig, bare man ofte sier litt sånn flåsete, at anbud tilskudd på steroider. Så alt dette her, og kanskje mer til, det kan være inntektsmulighetene dine. Og så det jo veldig variabelt, det ikke sikkert at alle de her dine, men jeg pleier å utfordre folk til å se at det i hvert fall har salg og tilskudd, da, og kanskje en til. Fordi det nemlig sånn at mange av disse her kombinasjonene, det det jeg kaller gullkombinasjoner. Og det også sånn at jeg ser særlig i kunstkulturfeltet så det sånn at hvis man har en kombinasjon og ikke legger alle eggene i en kurv, så blir det liksom bedre. Og jeg skal spesielt snakke litt grann om salg og tilskudd, som den gullkombinasjonen, den beste gullkombinasjonen av de alle. Og da det sånn spørsmålet, ok, men hva det, altså har du et mål om å hva skal til for å oppnå og få et salg på 200 000, 100 000 eller 30 000, kontra et tilskudd på 200 000, 100 000 og 30 000? Hvis jeg ser på statistikken min, så det jo sånn at hvis jeg tar et snitt, så vil jo det ligge på sånn cirka 200 000 per tilskudd, og så det klart at det som mine kunder får innvilget, men her klart, her ligger det helt ned til 30 for nå, og så det kanskje nær en million for andre. Så det spennende i tilskuddsverden, i hvert fall, kanskje mer enn det. Og så spørsmålet, ok, så tilskudd trenger ikke være så lite, nei, det det mange som tror. Men hva skal til da? Du skal, for veldig, veldig mange, så skal du jobbe veldig, veldig mye
med å oppnå et salg på 200 000 eller 100 000 eller kanskje 30 000. Og det er klart at ja, du må jobbe med tilskudd også. Det kommer ikke gratis. Det er ikke sånn at du bare kan slenge inn en søknad. Det er null og niks tro på. Så du må jobbe med dette her også, og du må liksom tilegne deg og du blir bedre og bedre på det. Men det er noe du må jobbe med på samme måte som du må jobbe med et salg. Jeg har lyst til å si at noen sammenhenger, og grunnen til at jeg kaller det gullkombinasjoner, det er fordi at hvis man oppnår et tilskudd som henger høyt, som har et høyt sånn kvalitetsstempel innenfor et visst segment, si for eksempel et arbeidsstipend da, til Kulturrådet, som er veldig, veldig få som oppnår det. I fjor så var det 6% av alle som søkte som oppnådde det. Så det er klart at det henger veldig høyt, og det betyr jo også at du rykker på en måte opp litt i kunstnerskapet ditt, og det kan igjen bety at du klarer å få en høyere pris. Dermed henger salg og tilskudd sammen. Veldig, veldig enkelt forklart. Og så har du det andre området som kanskje er mer en sånn næringslivstilskudd, da, som for eksempel sparebankene. Ok, mange sånne type tilskudd er jo opptatt av å profilere, gjerne komme i lokalaviser, regionalaviser, ikke sant? Og si dette har vi delt ut i år, eller å få med seg de man har gitt da, disse midlene til. Og man kanskje sender det ut til kundene sine, man lager kanskje noe ut av det, man informerer ansatte. Det gjør jo at du kommer ut til helt nye og type kundegrupper og publikumsgrupper som du kanskje ikke hadde gjort tidligere, og det igjen betyr jo at du kan kanskje øke salget innenfor det segmentet. Så har du da tilskuddssøknaden som i seg selv, da, når du skriver en søknad, så er det ofte sånn at du bør ha med deg et salg i en eller annen form. Og hvis du har det, så er det også ofte sånn, gitt at det er kriteriene at du skal ha med deg en egenandel eller ha med andre type inntekter inn, så kan det også være sånn da at du kan øke søknadsbeløpet, altså det beløpet du søker til, altså kanskje du kan øke det med noen 10 000 eller noe sånt. Så det er også en lur ting. Og en annen siste ting på siden der, som er litt sånn på siden, men som jeg selv har benyttet veldig mye, og det gjelder vel kanskje dere, de av dere som jobber kanskje med sånn, nei, det gjelder kunstnere i stor grad, selv om jeg ser at det ikke er så mange kunstnere som benytter seg av den muligheten, men det synes jeg det bør gjøre, og jeg synes også at de frivillige organisasjonene bør benytte kunstnere mer for å skape aktivitet, skape unik og god aktivitet. Men også dere som jobber innenfor konsulentbransjen, så er det sånn at hvis man går i tospann med frivilligheten, som har veldig mange ulike tilskuddsmuligheter, så kan det godt hende at frivilligheten ønsker å samarbeide med dere, fordi de ønsker det dere har, det du har, og tilbake så, men så kan de ikke betale, men tilbake så kan de søke steder som ikke du kan søke, og dermed så kan du få betalt, og de få aktivitet. Det har jeg gjort veldig mange ganger, og jeg har jobbet sånn med mange av mine kunder, så det funker som fint. Ok, så kan jeg spørsmålet, men hvor finnes alle disse søknadsmulighetene? Og det er jo et spørsmål jeg tror, om jeg ikke får det daglig, så får jeg det hvertfall noen ganger i uka. Og det er et helt umulig spørsmål å svare på, for det finnes så utrolig mange, og det finnes så utrolig mange steder. Det er et hav av tilskuddsmuligheter. Men ikke minst for deg som er kunstner og kulturaktør, så vet du at det er ganske små midler, det er ganske hard kamp om disse kunst-kulturmidlene. Hvis du ser utenfor deg, så er det kanskje flere muligheter, større penger det er mulig å få tak i. Men da må du treffe selvfølgelig, det skal jeg komme tilbake til på de ulike kriteriene. Men uansett så er det det der at du skal ikke vite om alt. Jeg vet ikke om alle disse her 10 000 sikkertvis tilskuddsmuligheter, men jeg vet mer og mer og mer, og jeg er opptatt av at du skal vite mer og mer og mer, og gå da gjerne til legathåndboken eller gå til noen tilskuddskalendere innenfor din bransje, men ikke tro at det er det eneste. Og det er ikke sikkert at veldig mange av de passer for akkurat deg og ditt prosjekt og det du skal gjøre og din utvikling. Du må finne din egen greie. Så, altså, det finnes jo offentlig tilskudd i forhold til kommune, fylke, direktorat og andre offentlige virksomheter.
Og der er det gjerne sånn at man, altså litt sånn stygt sagt da, så kan man si at der er det jo et gulrot eller pisk-prinsipp. Man vil gjerne noe og dra det imot noe. Altså er det en spesifikk politisk føring, så er det kanskje der dette tilskuddet har oppstått, og dermed så må man liksom si at jeg vil gjøre noe innenfor det. Og hvis du ikke vil det, så lar du være å søke selvfølgelig. Så enkelt og greit. Og så har du disse næringslivstilskuddene, som er mer opptatt av økonomisk gevinst eller samfunnsnytte. Særlig gjelder jo det disse bankstiftelsene, som popper stadig opp. Og det er over, ja, er det over 35 ulike sparebankstiftelser i Norge nå, så følg med på det. Og så har du disse private, mer som personlige, liksom mesenaktige tilskuddene, som handler om at det er en person som har hatt en spesifikk fascinasjon, en personlig interesse, kanskje en musiker som har blitt anerkjent, som da tenker at det, innenfor mitt musikkfelt, der er det for lite rekruttering, så dette stipendet vil jeg øremerke til det. Eller noe helt annet. Det finnes jo disse gamle stiftelsene som er opprettet av en enkelt person en gang, som handler om sjøfart for eksempel, og så her finnes det veldig, veldig mye. Og så har du da mer internasjonalt, og det kan jo være mellom enkelte land, Norge og Danmark for eksempel, eller det kan være Norden, eller det kan være EU og EØS-midler. Her også finnes det et vel, eller det kan være som jeg har vært ganske mye involvert i det siste, og som var ganske nytt for meg for bare ett år siden, det er disse Interreg-midlene som handler om Norge og Sverige, eller Arktis, eller nei, Arktis, ja, nei, eller, ja, eller nordområdene. Så her finnes det veldig, veldig mye. Men så er det sånn, jeg har satt et bilde her med en hatt på, og det er fordi jeg mener du skal ha den på og ikke ha den i handa. Det er ikke sånn lua i hånda tankegang, det må du bort fra. Jeg vet at noen synes at dette med tilskudd er litt sånn, å, det er jo bedre om penger. Sånn er det ikke. Det er en grunn, det er alltid en grunn. Den er veloverveid, den er gjennomtenkt. Jeg har jobbet masse, masse med det når et tilskudd lyses ut. Det lyses ut av en grunn. De har et ønske, de som står bak, om å oppnå noe. De vil kanskje få de beste løsningene. Hva er enkelt da? Jo, da lyser man ut et tilskudd, så får man et hav, gjerne, av søknader. Og så kan man tenke for et privilegium å sitte der og kunne saksbehandle og se på alle disse. Jeg har vært i den stolen også, i noen få tilfeller. Og se på, og så kommer det et vel av så gode prosjekter og ideer og aktiviteter. Det er en skam at man må velge ut nesten. Så liksom, det er jo det, få de beste løsningene på bordet, skape aktivitet. Tilskudd lyses ut for at det kanskje handler om å forebygge noe, forebygge kriminalitet, vold, utenforskap og så videre. Dette er ord som er veldig viktige, og i tiden nå, også på tilskuddsarenaen. Man ønsker større mangfold, nå ut til spesifikke målgrupper, utvikle eller styrke talent og sikre en bransje, apropos i forhold til disse kunstnerstipendene for eksempel, også styrke og utvikle og sikre et kunstnerskap. Det kan være mange grunner, men dette er noen av grunnene. Så har jeg tatt med her nå noen sånne, det står uke her, kan kanskje lure på det, men dette er skjermdumper fra den kommende boka mi, som er da noen av de 52 søknadstipsene, så du får noen her, noen få her. Jeg er opptatt av, ikke la muligheten gå fra deg. Jeg synes det nesten blir for dumt at du ikke benytter deg av tilskuddsmuligheter, at du velger å ikke gå inn og bore litt inn og finne ut av hva er det dette handler om, hva er muligheten for meg. Start i det små, men gjør det. Det er på samme måte som salg, det er på samme måte som markedsføring. Du kan jo ikke alt med en gang, du kan ikke forvente det med tilskudd heller. Så ikke unnlatt å søke om tilskudd, ikke la det være. Ikke la det være deg. La 2024 bli ditt beste, eller kanskje ditt første søknadsjubelår. Og da tar jeg meg tips nummer to, for det er på motsatt hold. Ikke søk overalt. Jeg er litt opptatt av at du ikke skal la deg friste av sånne søk nå-annonser, og jeg ser det stadig. Nå er det bare 2 dager til søknadsfrist, kjenner du noen av de kanskje. Eller husk søknadsfristen, og så videre, og så videre. Jeg vet du skal finne din egen søknadsvei, sånn at du ikke blir stresset over det her.
Noen ganger så er det selvfølgelig lov å hoppe på, men du kan ikke hoppe på hele tiden. Det er veldig stressende. Og du får kanskje tips herfra og derfra om hvor du bør søke, men du skal ikke høre på dem alle. Det vil føre både til mye bortkastet tid og masse frustrasjon, som sagt. Og så er det også sånn at du kjenner deg best selv. Du må liksom utforske dette her selv, eller få hjelp da, til det. Men det er ikke nødvendigvis sånn at naboen over hekken vet akkurat hvilket prosjekt du holder på med, hvilken utvikling du har lyst til å ha de neste 3 årene, og komme med et supert søknadstips til deg på noe annet tilfelle vi har sett i sin Facebook-feed. Sånn er det ikke. Så ta kontrollen selv, ta deg tid til å vurdere hver enkelt søknadsmulighet nøye, ikke hopp på enhver ting, fordi det tar tid, så det her må du gjøre en nøye vurdering. Og hvis du gjør dette her, så kan jeg nesten love deg en mye bedre uttelling på dine søknader. Og med det, så har du en kalender her på 2024. Det er også hentet fra boka mi, men poenget er det at, eller den kommende, poenget er det at du skal lage din helt egen søknadskalender. Du kan gjerne se på andre, plotte inn frister fra ulike typer søknadskalendere, men du skal lage din helt, helt egen, ut fra hva som er rett inn der hvor du vil være og det du er opptatt av, den tematikken du vil utforske videre, og de prosjektene du har og skal ha. Og så er det sånn at det neste skritt da, når du har funnet noen tilskuddssteder som du har troa på, så må du sjekke kriteriene. Det må liksom gjøre virkelig grundig. Sjekk kriteriene, sjekk kriteriene, sjekk kriteriene. Det er det ultimate søknadstipset jeg har, og det er fordi at de aller fleste søknader blir avslått av én grunn, og det er fordi at kriteriene, altså det som er listet opp i den enkelte søknadsutlysningen om hva de støtter og hva ikke, hvem som kan søke og hvem ikke, alt dette her står som regel ganske klart i en søknadsutlysning, og hvis det ikke står så klart, så bør du ta en telefon eller en henvendelse til søknadssted og saksbehandler og spørre. Men hvis du, liksom hvis du ikke kommer innenfor disse kriteriene, da lar du være å søke. Da kommer du ikke til å få, eller få, jeg liker ikke få-ordet i søknadssammenheng, da kommer ikke søknaden din til å bli innvilget. Det er ganske så sikkert. Og så er det sånn at jeg er også opptatt av det at en god søknad, det handler ikke om å skrive godt. Jeg får mange henvendelser fra folk som tenker, ja, men kan ikke du skrive den for meg? Jo, jeg kan det, men jeg har ikke så mye kapasitet til det, og jeg gjør det minimalt, og jeg gjør det for store kunder. For det koster tid. Jeg bruker gjerne 3 dager på en søknad, fordi da må jeg komme inn i problematikken din, og så må jeg liksom lage et utkast, og så må vi justere den i etterkant. Så gjør det selv. Det handler ikke, og jeg skal betrygge deg med at det handler ikke om at du skal skrive godt. Og derfor så er jeg imot når noen spør meg om jeg kan holde kurs i å skrive gode søknader. Nei, for det er ikke det det handler om. Men det handler om å skrive en søknad som gir søknadsjubel. Det er målet. Så det er ikke alltid du når det. Det er jo som du når ikke alltid et salg, du får ikke akkurat de type kundene du alltid vil ha. Så samme er det jo med søknader, men det er der vi må holde det. Vi skriver søknader med mål om å oppnå søknadsjubel, og jeg har lest veldig mange dårlig skrevet søknader, hvis man tenker på det skriftlige, men som allikevel treffer. De treffer på kriteriene, direkte på kriteriene. De er tydelige, konkrete, og de oppnår søknadsjubel. Og så er det også sånn at det finnes heller ingen søknadsmal. Det er jo sånn nå at de fleste søknader foregår på ulike typer nettskjemaer, og det er satt opp da noen spørsmål i disse skjemaene, og det er de spørsmålene du må besvare. Det er malen. Men så skal jeg ta deg litt mer inn på det. Men de fleste søknadsskjemaer er nemlig sånn lagt opp at det er egentlig 5 spørsmål de er opptatt av. Det er disse 5 spørreordene. Vi kan ikke gå grundig inn i det, men jeg skal bare ta deg med på en videre reise nå, for å se om minuttene går. Men det er 5 spørsmål, og det er egentlig det grunnleggende. Så hvis du skal svare på de 5 spørsmålene, koble det på
hvordan du svares, hvordan du svarer disse fem spørsmålene ut. Det er altså med fem ulike retoriske virkemidler, og vi kan ta tre av de som dere kanskje kjenner. Det er jo patos å skrive med hjertet, og så er det da det logiske, skriver logisk, og så er det da etos som er mer det å få fram troverdigheten din. Og nå har jeg en QR-kode, og så er Actum og Cairo, som handler mer om sammenhengen de settes i. Jeg har en anbefaling, og dette er denne boka her, Tess som selger. Det er en forfatter som jeg samarbeider og skal samarbeide mer med, som har skrevet den. Det handler om salg, egentlig, og bruk av de retoriske virkemidlene der, men den funker ganske greit også i forhold til søknadslivet, eller å skrive søknad. Så det er en QR-kode, så du kan ta bilde av den, og så gå direkte til boka hvis du er interessert i det. Og få kjøpt den. Så altså, det er fem spørsmål, fem retoriske virkemidler. Disse skal sammen, de skal balanseres, og sånn får du, veldig, veldig kort forklart, en god søknad som gir større sjanse for søknadsjubel. Og så må du huske på da at søknadene består ikke som regel, så, altså ikke alltid, men som regel så består en søknad av tre deler. For det sies jo at man skal skrive en søknad, men egentlig så er det altså tre ulike dokumenter som krever tre ulike tilnærmingsmetoder. Det er selve teksten, det du skriver inn i søknadsskjema og eventuelt prosjektbeskrivelsen du har. Og så er det budsjettet, og så er det vedleggene. Jeg kan ikke komme mer inn på det, men husk at dette igjen, bildet, det skal balansere mot hverandre, så de skal høre sammen. De tre delene skal bli én. Så de må høre sammen. De tallene du oppgir må liksom referere til teksten, og de vedleggene du har må liksom være i sammenheng med det du har skrevet. Det kan ikke være totalt forskjellig. Ja, kort fortalt. Yes. Hvis du vil ha mer og høre mer, så har jeg denne hovedboka mi som er søknadsjubel, og den har jeg noen få eksemplarer igjen nå, ikke veldig mange, men så jeg må lage et nytt opplag etter hvert. Det tar jo tid, men i hvert fall jeg har noen igjen, så dette er en QR-kode du kan gå inn på med telefonen din på bildet, og så kan du gå direkte der hvis ikke du har den boka allerede. Og den, ja, den er skrevet, ja, for kunstnere og kulturvirksomheter, men den vet jeg blir brukt av veldig mange andre også. Og så har jeg noen egne verksteder, hvis du vil gå litt sånn dypere ned i det. Jeg har verksted om inntektsmuligheter, jeg har verksted om søknadsplanlegging, om søknadsskriving og om søknadstall, fire ulike. Så det er også en QR-kode på det. Og ellers kan du få tak i meg i ulike kanaler. Jeg blir veldig glad hvis du bruker hashtaggen søknadsjubel når du omtaler meg, eller om det er, du sitter med en søknad eller har fått innvilget en søknad og så videre. Da kan jeg lett komme meg på å ha en kommunikasjon med deg. Så har jeg Facebook, Instagram. Jeg har en egen Facebook-gruppe som heter Søknadsjubel Åpen Klubb, og den er åpen, og der legger jeg ut en del ting, og holder den, ja, der får du liksom greie på sendinger og ulike ting som jeg har da. Og så noen tips, og så har jeg en YouTube-kanal der det også ligger en del videoer, og det vil komme flere etter hvert. Jeg har blant annet månedlige videoer som handler om status for søknadsjubelen hver eneste måned. Så der ligger en del ting der også. Ellers så gå på nettsiden min, så finner du det meste der. Ja, det var akkurat på tida, så da Merete, da vet jeg ikke om du skal komme på, og så kan vi ta noen spørsmål.